igen. Hallå! Så fint att stå här igen. Erlend Epstein, han gick ju in på naturrätten sån som jag egentligen skulle öppna och jag tänker väl inte att gjenta det annat än att den är vi född med. Det är ingen som kan ta den ifrån oss. Jag tänker att jag snackade lite med Ragna nettopp om det och snu tankegangen sin lite i förhåll till det systemet som vi alla sammen är indoktrinerat i och tankesättet, tankemönstret, hur vi tänker är extremt viktigt när det gäller att tillnärma sig naturrätten. För dem som inte hört den tidigare benämningen av den så kan jag si uppsummert att naturrätten är en rättslära som vilar på den föreställning att på grund av sin natur och naturens orden har den levande kvinna eller man upprinnelige, umistelige, iboendes og ukrenkelige rettigheter. Retten til liv, frihet og eiendom. Og ungene våre har selvfølgelig også de samme rettighetene. Og i dag skal jeg snakke om nettopp ungene våre. Jeg har selv tre barn. Och se det angreppet på ungarna våra i skolan nu är chockerande. Till trots för att vi har sett de ingreppen i ett och ett halvt år nu så är det fortsatt chockerande. Jag ska gå lite in på jussen här för jag tänker att det är viktigt i förhåll till det att det är vi som är samtyckekompetent för ungarna våra. Och då vill jag visa till patient- och brukerrättighetsloven som är otroligt viktig. Och utgångspunkten där som ungen är under 16 år så är det föräldrarna som har full samtyckekompetens. De har alltså rätt till att samtycke till hälsohjälp. Undantaget är där som barnet har fyllt 12 år och så kan barnet i enkelte tillfällen samtycke själv. Och att det inte vidareförmedlas till föräldrarna, men det är mer sån prevention och såna ting som är vanskligt för dem ofta att prata med föräldrarna om. Och det som jag syns har varit väldigt rart när alla skolor och barnehagar har sent ut dessa samtyckeerklaringen. Så säger ju loven att det är tillräckligt att en av föräldrarna samtycker till hälsohjälp. Men skolan de kommer tillbaka och säger att bägge föräldrarna må nekte hälsohjälp, så kallad hälsohjälp som de packade in i den dagliga omsorg för ungan. Så då gör de det extremt vanskligt för cirka 50% av alla föräldrar som har delt föräldraansvar. Och det skapar ju ytterligare splid internt i familjen. Det är väldigt många föräldrar som har kontaktat mig. Och då vill jag dra fram den historia som jag fick serverat av en som jag samarbetar med om den bussen i Kristiansand. Där de hämtade ett ungdomsskoletrinn på en skola i Kristiansand och körde dem till Sörlandscentret och säger att de ska få gå in där och kose sig. Och på Sörlandscentret så blir de vaccinerat en efter en. Den dagen den var så tung. Den var blytung. Jag vill också visa till samma lov patient och bruker lov om brukerrättigheter. Och det är paragraf 3.2 som också visar till lägelovens paragraf 25. Och bestämmelsen den anger som huvudregel detta med patientens rätt till information. Mulige risiko og bivirkninger. En høyesterettsdom som drar ut noen grunnsetninger i forhold til dette med informert samtykke sier et grunnleggende krav at det må foreligge samtykke og at pasienten må få en informasjon som ikke utelukker vesentlige risikomomenter. Særlig har det betydning at det blir gitt opplysninger om slike risikomomenter hvor det er
reelle valgmuligheter. Reelle valgmuligheter til en vaksine som på eksperimentstadiet. Vi har masse reelle valgmuligheter. Hva med trening, ren og riktig mat, D-vitamin, zink, ivermektin, natur, trivsel, en test for å sjekke antistoffer, for å se om du i det hele tatt kanskje immun. De fleste barn det. Og likevel så skal de vaksinere ungene våre. For et virus som for dem under 19 år 99,9% overlever. Det gjør meg utrolig mistenksom. Gjeld ingen lover lenger. Jeg så et lite intervju med en advokat i USA som saksøkte skolen. Han professor i juss. Han saksøkte skolen for innføring av tvangsvaksine. Han vant. Han dro frem og var veldig tydelig. Naturlig immunitet er selvsagt den eneste løsningen. Det 15 studier, ferske studier, som alle konkluderer med det samme. En studie fra Israel, der 80% omlag av befolkningen vaksinert, viser at en som vaksinert har en 13 ganger høyere risiko for infeksjon enn de som ikke vaksinert. 27 ganger høyere risiko for symptomatiske infeksjoner og 8 ganger høyere risiko for å dø enn de som har naturlig immunitet. En annen ting som han drar frem her som jeg synes sentralt. Covid-19 kom jo angivelig i mars 2020. Det han veldig klar og tydelig på, det at man skal vaksinere unger mot et spike-protein som utryddet. Virus muterer jo hele tiden. Hvorfor? Og dessuten ungene våre designet for å tåle det aller meste. Så nå skal altså Oslo kommune, her vi holder til, vaksinere alle barn mellom 12 til 15 år innen høstferien, altså innen den neste måneden. Nå må foreldre forene seg og kjempe for vår neste generasjon. En av de mest kjente bivirkningene til denne vaksinen infertilitet. Vi har altså en generasjon som risikerer å aldri kunne få egne barn. Og hva skal skje med de som sier nei? Hvis man ser til Australia og Kanada, som jeg fikk vite her tidligere i dag, så må de nå laste ned en app i Australia, der du godkjenner sånn ansiktsgjenkjenning, og der du blir tracket absolutt hele tiden. Vi har masse lover i Norge. Vi har opplæringsloven, vi har grunnloven, vi har helsepersonellloven, vi har brukermedvirkerloven, vi har legeloven. Alle disse beskytter oss jo. Jeg vil avslutningsvis si at jeg sjokkert etter å ha sett den nye opplæringsplanen for en av Oslo-skolene. Jeg så sjokkert inn til grunnrota. Jeg ganske synlig i mitt lokalmiljø, og jeg stiller spørsmål, og jeg ser dem i øynene. Dere skal se meg. Jeg her. Jeg har barn her. Dere skal se meg inn i øynene. Det innført nye metoder på første trinnet, på en Oslo-skole, der ungene lærer lydighet. De skal sitte sånn,
Og når de lytter, så skal de sitte sånn. Og da kan de være heldige og bli premiert som den lydigste eleven. Som sykepleieren her sa tidligere, unger de skal slå seg, de skal leke, de skal grine, de skal bråke, de skal ikke sitte i ro og være lydige! De har ikke rett å ta fra dem barndommen! Denne pandemien er over. De som trenger beskyttelse, de har fått beskyttelse. Helt ok, jeg har full respekt for at alle får lov å ta sine helsevalg. Også de som velger å ta det. Jeg lar ikke det splitte meg mot dem jeg er glad i. Hvem tror myndighetene at de er? Det er våre unger. Mine unger er mine unger. Og jeg er villig til å beskytte dem. Døden. Og det håper dere også er. Dette stopper nå. Det stopper nå. Vi erklærer vår frihet. Og vi ender det. Her og nå. Fryktpropagandaen. De overgrepene som skjer i befolkningen. Nå ungene. Og det tyrannistiske lederskapet. Det slutter nå. Vi samtykker ikke! Vil vi legge ut fortløpende erklæringer på hjemmesiden som jeg samarbeider med to kjekke karer, engasjerte småbarnsfedre, naturrett.no, der vi vil legge ut alle juridiske erklæringer, frihetserklæringer, som gjør at folk kan bli bevisst på hvem eier meg. Hvem eier egentlig ungene mine? Erklæringer som gjør at man kan ta tilbake rettigheten på seg selv. Staten eier den juridiske personen. Staten eier din juridiske person. Staten eier ikke din levende sjel, din levende mann, din levende kvinne. Og de verktøyene skal vi legge ut, og noen er allerede lagt ut på naturrett.no, så følg med der, så kan dere begynne å bruke det. Det er ordentlige verktøy for å erklære seg selv fri. Tusen takk for meg å stå på.